For en uke siden så kom tallene som viser at Norge nå har 135 000 arbeidsløse, og det er det høyeste tallet som Statistisk sentralbyrå noen gang har målt. Arbeiderpartiet har lenge bedt regjeringen om å gjøre mer for å bekjempe den voksende ledigheten, se det som et nasjonalt problem, understreket at det at vi har denne høye ledigheten i deler av landet, skal vi se som en utfordring for hele landet. Det er en personlig krise for de som rammet, men det er også en nasjonal krise når vi har de høyeste tallene noen gang målt. Fra regjeringen så hører vi at dette gjelder noen områder og noen sektorer, men det er viktig å gå inn i disse tallene og se bak dem, for tall og prosenter har ikke ansikter. Det er mennesker vi snakker om, og det vi nå ser konturen av bør bekymre oss. I skyggen av den oljerelaterte arbeidsledigheten ser vi økende ungdomsledighet, unge som ikke har gjennomført videregående opplæring. Dette er ikke ledige ingeniører og fagarbeidere, dette er ungdom som aldri har jobbet i oljenæringen. Blant unge under 24 år som har grunnskole som sitt høyeste utdanningsnivå, er det nå 17% som er arbeidsledige. Det er 40% mer enn på samme tid i fjor. Og blant de unge voksne mellom 20 og 29 har andelen som ikke er i arbeid økt med 8 prosentpoeng siden 2008. Totalt 72 000 personer under 30 år er hverken i jobb eller i utdanning. Og den akutte økningen i arbeidsledigheten på Sør- og Vestlandet kommer på toppen av en voksende inkluderingsutfordring i norsk næringsliv og arbeidsliv. Statsministeren sier at regjeringens økonomiske politikk nå virker kraftig i å bekjempe ledigheten. Men jeg ønsker å spørre, når vi ser at 72 000 unge hverken er i jobb eller under utdanning, og vi kan forvente at kanskje 15 000–20 000 faller ut av videregående utdanning i denne tiden, vil Erna Solberg fremdeles beskrive kampen mot ledigheten blant de unge som vellykket? Statsminister Erna Solberg. I universitetsuttalene beskrev jeg de mange ulike delene av norsk økonomi som virker til å motvirke økt ledighet. Pengepolitikken, ansvarligheten som arbeidsgiverne og arbeidstakerne har gjort for å holde moderate lønnsoppgjør, men også den finanspolitiske innsatsen som regjeringen har gjort gjennom det budsjettet. Og som en konklusjon på den gjennomgangen sa jeg at den økonomiske politikken virker kraftfull for å bekjempe ledighet. Vi har, siden vi behandlet statsbudsjettet, fått mange rapporter som viser at den økonomiske utviklingen går dårligere enn det vi forutsatte i nasjonalbudsjettet i høst. At veksten vår er lavere, oljeprisen har falt ytterligere mot så å stige den siste måneden. Det tallene som kom forrige uke viste, var at andelen ledige ligger på om lag samme nivå som den var da statsbudsjettet ble lagt frem. Det betyr at faktisk den økonomiske politikken virker i den formen av at når det er enda vanskeligere økonomisk situasjon i Norge, så øker ikke andelen som er arbeidsledige. At Arbeiderpartiet velger å ta ut et tall som aldri før har vært brukt, som altså ikke er sesongjustert, og si at det derfor øker, når det sesongjusterte sammenlignbare AKU-tallet viser en nedgang, og ikke en økning i andelen som er arbeidsledig, er vel mer fordi det passer til retorikken til Arbeiderpartiet. Men det er altså 4,6% i AKU-tallene som er den sesongjusterte ledigheten. Den var 4,6 da vi la frem budsjettet. Det er for høyt. Det er for mange som er ledige. Men det er altså sånn at den totale økonomiske politikken i en vanskelig situasjon bidrar til at ledigheten i andel av de som er i arbeidsstyrken ikke øker. Det bør vi faktisk være litt glad for. For det betyr at mange av de vedtakene som denne forsamlingen har gjort, gir resultater. Dette er en statistisk piruett. 135 000, det er det høyeste antallet vi har målt i Norge. Og man kan si om det er den prosenten eller den prosenten og hvilke tall som er, det underslår ikke at det er en stor utfordring. Mitt spørsmål gjaldt en gruppe av de ledige, og jeg forsøkte å trenge bak tallene og se særlig mot de unge. 135 000 er ledige, 72 000 unge under 30 år er hverken i jobb eller utdanning. Vi har om lag 20 000 flyktninger som skal få kvalifikasjoner og komme i arbeid. Og denne jobben den kan vi klare om vi løser den sammen og tar i bruk noen av de mekanismene Norge faktisk er gode på. Og da vil jeg stille et konkret spørsmål. Jeg aner hos statsministeren at hun ser at den økonomiske utviklingen har vært mindre god enn forventet, og da kommer det vel noe i revidert budsjett.
LO og NHO har levert gode forslag til hvordan vi gjennom en ordning for lønnstilskudd kan sørge for at flere får praksis og mulighet til å kvalifisere seg til en jobb. Og neste torsdag så har regjeringen mulighet til å gjøre noe med saken, og da vil jeg spørre, vil regjeringen vurdere og endog gjennomføre sterkere satsing på lønnstilskudd for å kvalifisere flere inn i det norske arbeidslivet, særlig de unge? Statsminister Solberg. For det første er jeg opptatt av at vi har for høy ungdomsledighet. Det er for mange som ramler ut av skolen. Over mange år så har det vært alt for mange som ikke har fullført, som ramler ut, og som blir en del av den kjeden som bidrar til at man over tid ramler helt ut av arbeidsstyrken. Det er det viktig å gjøre noe med. Derfor har jo regjeringen blant annet fått Stortingets flertall med på aktivitetsplikt, som vi skal rette særlig inn mot ungdom, som vi sørger for at ikke ungdom blir passivisert, men kommer aktivt ut og deltar. Derfor la vi også frem tiltak for ungdom i budsjettet, og vi jobber med nye tiltak. Arbeidsministeren har jo også påpekt at hun skal gjøre endringer i dagpengeregelverket for å bidra til nettopp å få flere ungdom raskere tilbake. Når det gjelder lønnstilskudd, så er det et av de tiltakene som allerede denne regjeringen har lansert overfor Stortinget at vi skal bruke mer av. Lønnstilskudd har vi økt innenfor tiltaksmengden de siste årene, og det kommer vi til å gjøre. Og så er inkluderingsutfordringen kjempestor. Det er viktig å huske at i den store arbeidsøkningen som var i vekstperioden fra 2004 til 2008, så klarte vi ikke å inkludere flere funksjonshemmede. Det mener jeg var en av de store sosiale utfordringene våre.